Vår reporter Morten Ramm prøver å bli den første norske arbeidsinnvandreren i Pakistan, og har derfor åpnet en fårikålkiosk i byen Lahore. Men livet som gründer i Pakistan byr på mange utfordringer. Morten har allerede lagt handlegaten Food Street for sine føtter, og nå skal vi se hvordan det går når han ønsker å utvide businessen. Jeg har hatt suksess på Food Street, men jeg sikter høyere. Målet er at konseptet mitt skal bli en snakkis i hele Lahore. Jeg vil derfor legge ut på en kickoff-turné. Og Said tar meg med til gutta som kontrollerer områdene jeg vil reise til. Disse to gutta her da, de styrer hele systemet her. Ok. Han spør, hva har du lyst til å lage eller selge der? I'm a new immigrant in Pakistan. And I want to do a promotion tour with my forical kiosk. En av de åtte favorite dishen de er nær ved i. Hvorfor går han? Han går for å hente noe ting å drikke. Ting å drikke? Det kommer jo nye folk inn hele tiden, så jeg vet jo ikke hvem jeg egentlig skal prate med. But maybe this is the guy. What you're eating? Hva? Hæ? Hæ? Very good. Very strong. Yeah. Cheers. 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 Jeg bare henger med. Jeg regner med at det er sånn som de gjør her, så da er jeg bare... What the fuck er det? Party! Party! Ah, ja! Ah! Nei, nå har vi det gøy, dere. Dette forretningsmøtet her har jo tatt en sport helt av. Se på han. Se sånn som han klemmer og sånt, så skal jeg love deg. Han tror du er lett på tråden, ass. Han prøver seg med. Gjør du det med noe blunket til meg? Han er suget som bare faen. Nei. Jeg skal si det er annerledes å drive business her i Pakistan. Men jeg tror konklusjonen blir at jeg fikk lov til å dra på promoturné. Så neste morgen tar jeg med meg fårikålrestauranten til mine nye venners del av byen. This is a promotion tour for my Foracle restaurant at Food Street. Very pretty. And I have this CD, Jokke & Valentinerne, Norwegian Rock. 25 DVD. Ja. Vi er gutta som har opplevd alt, og vi trenger ikke oppleve mer! And this is a Norwegian lusekofte for the winter. You want to try? Kundene mine er elegante. Se bare på denne pakistanske utgaven av Odd Børresen. De har også svært god kustus på barna sine. Her blir en klåfingre av guttunge kontant håndtert av pappaen sin. Imponerende. Kom igjen nå, everybody! Fårikål! Fårikål! Can you move your monkey? Thank you very much. And the goat, please. Yes, I'm fine, thank you. I have one question for you. Yes. Actually, where you come from? Norway. Norway. Norway, yes. Okay. You come for a visit in Pakistan? I'm living here now. Are you living in Lahore? Yes. Oh, so and nice. I'm making my own restaurant. Okay. Yes. Whoa. Okay. Here. Can you give him this?
så jævla gærne ape. Okay, you can have a show, and I sell. Yes. I'm selling this package now. Starting bid is 200 rupees. 200 bitte bitte buda her. 200 bitte bitte buda da. 200 bitte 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 buda da. Solgt til Skjeggemann. Osama bin Laden. Faen, drit i det da! Nei, apene liker meg ikke. Hos lokalbefolkningen står jeg fjellstøtt. Nå er det virkelig fårikålfeber i Pakistan.